Du kan se rakettflyveren hver dag på Disney Junior. Men nå skynder vi oss videre for å se enda et magisk øyeblikk. I dag skal Kit hjelpe moren sin i kaféen. Men noen slemme tyver i forkledning stjal alle pengene. Heldigvis klarte Buff å kjenne dem igjen og fikk pengene tilbake. Men nå har tyvene en ny ond plan på gang. Klarer hun å stoppe dem en gang til? Er du sikker på at det var hit rakettjenta fløy? Ok, ok. Tenk jo ikke å ta den tåen der, da. Nå hjelper du til! Bingo! Den ryggraketten og hjelmen er det perfekte kostyme! Vi la hjelmen ligge igjen. Hva er det? Tyven? Var det han du løp etter? Godt jobba, gutt. Jeg skal ta ham. Jeg må bare hente ryggraketten. Hvor er den? Nei! Ryggraketten er borte! Det må være noen som har tatt den. Jeg er lei for det, Katrine. Jeg låste porten. Jeg vet ikke hvem som kan ha vært her. Vent! Kanskje jeg gjør det? Ja! Det nye programmet virker! Vi la hjelmen ligge igjen. Men hvem er det der? Tyven fra kaféen. Kom, så finner vi den skurken og stopper ham. Jeg kan ikke. Hva mener du? Du er rakettflygeren. Ikke uten ryggraketten min. Det er den som gjør meg til en helt. Uten den er jeg bare Kit. For det første, bare Kit er en ganske flott ting å være. For det andre, alt du har gjort for denne byen handler ikke om ryggraketten din. Det handler om deg. Ja, du ble jo valgt til å være rakettflygeren før du fikk alt det kule utstyret, ikke sant? Helter er ikke helter på grunn av utstyret, men hvem de er inni seg. Hvis Buff trengte hjelp, hadde du vel hjulpet ham, selv uten ryggraketten din. Så klart. Og hva med meg, eller Tess? Ja, det vet dere. Jeg bare vet ikke hva jeg kan gjøre uten ryggraketten. Men du må uansett prøve. Hør, du sa at jeg kom til å klare å fikse kamera. Jeg visste ikke hvordan, men jeg prøvde likevel. Og nå virker det. Derfor får ikke du heller gi opp. Hopp inn i bilen min, folkens. Vi må fange den skurken før han flyr vekk med ryggraketten. Vi får legge beina på nakken og løpe! Hopp med hendene, skurker! Dere slipper aldri livet unna nå! Jo da! Dere tar ikke vars i lufta! Ser dere? Landing er vanskelig. I dag lærte Kit at det å ha på seg et kostyme ikke gjør deg til en helt, men at det er mye viktigere å ha troen på seg selv. Se med videre for enda et magisk øyeblikk, og husk å få med deg rakettflyveren på Disney Junior.